med barna. Vet dere hva? Vi må være litt stille. For i dag har jeg tenkt å lure Lisa. Heisan, alle barna. Nå er det søndagsskole, og i dag skal jeg og Jonas? Nei, nå skal jo vi begynne. Nei, da må jeg leite litt, altså. Jonas! Luringen, har du gjemt deg under her? Nei. Alle dager, da. Skulle han gjemme seg i dag? Hva gjør vi nå, da? Hysj! Hun ser ikke meg. Hæ? Dette er morsomt! Skjønner ikke. Jonas! Nei, det her har vi ikke tid til. Jonas, vi har ikke tid til å tulle sånn. Der er du jo, din luring. Nå må du komme ned, så skal vi begynne. Ok, nå kommer jeg. Nå, ikke sant, Lisa? Jo, det tenkte jeg faktisk, Jonas. Og vet dere hva? Jeg tenkte det at vi skulle ta en historie med en liten mann som var oppe i et tre. Kan jeg være Sakkeus, Lisa? Selvfølgelig, Jonas. Men da skal du få på deg noe annet tøy. Er du klar? Sakkeus, han var en mann som ikke hadde noen venner. Det var ingen som ville være venner med Sakkeus. Sakkeus, han samlet inn skatt fra folk, og det var sånne penger som de måtte gi til kongen. Og vet du hva han gjorde? Han samlet ikke inn bare det de skulle gi. Han samlet inn masse mer enn det de egentlig skulle betale. Derfor likte ingen Sakkeus. Men en dag så skulle Sakkeus gå til byen, og da fikk han høre noe. Hva var det de viska, sa Sakkeus. Vet du hva? Han hørte at Jesus var på vei. Og han hadde jo hørt om Jesus, fordi han hadde hørt at Jesus hadde gjort mange ting. Og Sakkeus, han hadde så lyst til å se Jesus. Men hele byen var full av folk. Det går jo ikke an. Nei, nå må jeg finne på noe annet, tror jeg. Åh, der er et stort tre. Jeg tror jeg klatrer opp i treet. Her ser jeg mye bedre. Oi, der kommer Jesus gående. Jesus, han stoppet og tittet opp og fikk se Sakkeus opp i treet. Og vet du hva Jesus sa? Sakkeus, kom ned, så kan jeg få spise sammen med deg inni huset ditt. Dere, vi må jo ha et hus til Sakkeus. Nå skal vi se hva vi klarer å få til. Huset til Sakkeus ferdig. Og vet du hva? Jesus, han ble med Sakkeus inn i huset. Og der satt de og spiste og koset seg sammen, begge to. Men de andre menneskene i byen, de likte ikke at Sakkeus og Jesus var sammen. Når Sakkeus og Jesus satt der inne, så ble egentlig Sakkeus litt sånn redd. Tenk hvis ikke Jesus egentlig visste alt han hadde gjort, og alt det han hadde stjert ifra alle sammen. Men Jesus,
Han visste alt Zacchaeus hadde gjort, men hadde lyst til å være sammen med han allikevel. Fordi Jesus, han elsket Zacchaeus. Han var kjempeglad i han. Selv om han hadde gjort ting som ikke var bra. Og det skjedde faktisk noe helt spesielt med Zacchaeus. Han, etter å ha brukt litt tid sammen med Jesus og blitt ordentlig kjent med han og skjønt at Jesus elsket han selv om, så bestemte han seg. Nei, nå, sa Zacchaeus. Nå vil jeg gjøre ting litt annerledes. Jeg har lyst til å gi tilbake alt som jeg har stjelt fra folk. Og faktisk firedobbelt igjen. 1, 2, 3, 4. Så hvis jeg har tatt 1 krone, så får de tilbake 4 kroner. Jeg har lyst til å bli annerledes fra nå av. Jeg vil ikke ta og være slem med folk. Nå har jeg lyst til å gjøre det som er rett. For det Jesus, når han var på besøk hos meg, så skjønte jeg at han var glad i meg. Når ingen andre i byen var det, så var Jesus glad i meg. Han er min venn. Å, så fint! Og sånn er det med meg og deg også. Uansett hva vi gjør, selv om vi har gjort noe gærent, kanskje tatt en spade av noen annen i sandkassa, og så angrer vi på det, så er Jesus glad i oss selv om. Å, det var en fin historie. Tenk at Zacchaeus, han hadde en venn i Jesus, og selv om at han hadde gjort ting som ikke var bra, og ikke ble likt av alle folka, så elsket Jesus han for det, og tilga han alt han hadde gjort. Og det synes jeg var fint. Synes ikke dere også det? Ja! Men du, Lisa? Ja? Hadde ikke alle barna sendt inn noen tegninger? Jo, det stemmer det. Det har dere gjort, og det kom jo faktisk tegninger ifra sør og nord. Og nå skal vi ta og se på de tegningene. De var kjempefine. Men dere, fortsett å sende inn tegninger. Det er så supert. Og så skal vi se på de neste gang også. Ha det! Jeg tror jeg ber en bønn til Jesus akkurat nå, jeg. Kjære Jesus, takk for at du er så glad i alle sammen. At selv om vi gjør ting som vi kanskje ikke burde gjøre, så elsker du oss selv om akkurat.